Hei alle sammen. Dette er enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. I denne videoen viser vi hvordan du kan bytte bak stabilisatorstag på Volkswagen Golf 5 på egen hånd. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Fjern bak hjulene. Bruk en bits nummer 5 og en fastnøkkel nummer 17. Skru løs stabilisatorstangfestene. Fjern koblingen fra stabilisatoren. Installer en ny stang, og stram festene. Bruk en bits nummer 5 og en fastnøkkel nummer 17. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.